Ikke bare kan du samle alt du trenger i OneNote, du kan også opprette koblinger til alt du legger inn. La oss se litt nærmere på hvordan du oppretter og bruker koblinger i OneNote. Dette opplegget jeg har laget til en engelsktime. Og nå ønsker jeg å legge til en kobling til sidene eleven skal lese. Da høyreklikker jeg på ordet, velger kobling, og deretter finner jeg riktig side som jeg ønsker at den skal kobles til. Trykker på siden og trykker OK. Nå kan elevene bare trykke på ordet for å komme til riktig side. Ok, la oss ta et eksempel til i forhold til bruk av kobling. Nå skal elevene lage tankekart, og for at elevene skal kunne finne fram til riktig fil, kan jeg opprette en link. For å gjøre dette, høyreklikker jeg på filen og velger Kopier kobling til avsnitt. Når jeg nå går tilbake til oppgaven min og trykker lim inn, så vil OneNote ha laget en kobling som ser ut som dette. For å redigere koblingen nærmere, tar jeg høyreklikker og velger deretter Rediger kobling. Da vil det åpne seg et nytt vindu, og jeg kan nå gå inn og bestemme hva linken skal vise av tekst. For å kunne bruke linken direkte i oppgaven, skriver jeg Mindmap og trykker OK. Nå kan du se at den har endret navn, og jeg kan bare fjerne resten. Når elevene nå trykker på denne linken, vil det automatisk komme til oppgaven de skal arbeide med. Og helt til slutt ønsker jeg at elevene skal vurdere seg selv etter målene øverst på siden. Igjen så velger jeg Kopier kobling til avsnitt, og limer inn denne nederst på siden. Igjen kan jeg også velge å redigere teksten som skal vises. Da skriver jeg for eksempel «Assess yourself» og trykker OK. Når elevene trykker på denne nå, kommer de automatisk øverst på siden og kan vurdere seg selv etter målene.